Hei og velkommen til Learn i samarbeid med Vitari. Jeg er Silvia Ceres, og gjesten min i dag er Shoana Ostadi, som er daglig leder i Deli De Luca Distribunal AS. Velkommen, Shoana. Takk for det. Takk. Du, jeg skal bare si to-tre setninger om samtalen vår og serien, sånn at vi posisjonerer den i hodene til lytterne, og så kjører vi på. Dette her er en av våre kundesamtaler i en serie som Learn gjør med selskapet Vitari, som jobber med da software for regnskap, logistikk, administrasjon, ofte i samarbeid med Visma Nett og ofte i Skien. Vitari jobber for å forenkle prosesser hos kunden gjennom god teknologi. Og det vi prøver å utforske i disse samtaler er hva er trender innenfor de forskjellige bransjer som føler seg berørt av bedre administrative teknologiske løsninger. Og samtalen med Shoana er kjempespennende fordi han er representant for en bransje som på godt norsk heter Horeca, hoteller, restauranter og catering. Tror jeg det står for. Og Deli De Luca kjenner vi alle sammen til. Det er convenience, food on the go og litt annet, men gjennomført med veldig stor stil og sjarm. Dere hadde en supervekst siden oppstarten, og vi skal prøve å forstå hele den reisen fra et teknologisk perspektiv, og kanskje også fra Shoana sitt perspektiv. Høres det greit ut? Det høres veldig bra ut. Veldig bra. Men da starter vi rett og slett med deg, Shoana. Hvem er du, og hvorfor digger du jobben din? Ja, det er riktig. Mitt navn er da Shoana Ostadi, og er 36 år. Jeg er daglig leder for Deli De Luca Distribunal, og har jobbet i Deli De Luca siden 2009. Hvorfor jeg digger jobben, det er rett og slett for at jeg jobber i et firma som er fremoverlent, som tenker nytt, tenker morgendagen, og ikke minst at det er et energisk arbeidsmiljø i vår bedrift. Og ikke minst fordi at jeg på en måte har vært med i en lengre periode og fått vært gjennom alle ledd da, i selskapet. Og det har gjort at jeg har vokst en del på det, og derfor digger jeg det. Du, jeg har lyst til å snakke litt mer om deg, men si litt om Deli De Luca før vi går tilbake til Shoana. Ja, Deli De Luca er jo på en måte en convenience store. Ble etablert i 2003 av fem norske gründere. Den ble deretter kjøpt opp av Norgesgruppen i 2009. Og siden den gang så har firmaet vokst til å bli store. Vi er nå ca. 100 butikker, hvorav en tredjedel er de ordinære Deli De Luca butikkene som folk finner i gatehjørner i bykjernen. Og de to tredjedelene av butikkene, de er da bensinstasjoner i samarbeid med Esso. Så siden 2015 har vi da etablert 67-68 Deli De Luca butikker på bensinstasjoner rundt om i landet. Så ja. du finner Deli De Luca fra sør til nord. Vi er faktisk helt oppe i Kirkenes per dags dato. Jeg tror faktisk jeg var der. Ja, såpass. men bare hvis matematikken min holder, så nærmer dere 100 butikker, og som du sier, dere dekker hele landet. Det stemmer. Og det som er spennende er at dere har ganske mye forskjellig i disse butikkene deres, fordi det er litt sånn altså ting som holder ganske lenge. Det er ting som er non-perishable, men går ut på dato som aviser og så videre, men så er det også ting som har 2-3 dagers holdbarhetstid. Det stemmer. Vi er jo på en måte en matdestinasjon da. Vi elsker mat. Vi tilbyr mat, og mat er en ferskvare. Sånn at vi tilbyr både mat som blir produsert i butikken, men også mat som
som på en måte bearbeidet før den kommer til butikken. Så alt fra salat til wraps til pizza, burger, pølse og kaker har vi i våre butikker. Så det mat for folk flest. Ja, og det der logistikken blir veldig spennende. For hvis, altså en ting å sende frosne pizzaer eller donuts da, til Kirkenes, selv om det tar 4 dager med kjøler, så går det bra. Men hvis man skal sende salater som har 2 til 3 dagers holdbarhet, så må man tenke litt smartere. Det stemmer, og det du inne på nå der. Vi selger jo salater som blir produsert her i Oslo fra vårt eget kjøkken som heter Deli's Kitchen. Og distribuerer dette her ut til våre butikker. Men når det sagt da, en salat en ferskvare. En salat som har vært på en bil i 4 dager ikke lenger en ferskvare når den ankommer butikk. Så da må vi være kreative og finne andre løsninger, som blant annet at vi sender eventuelt råvarer til denne salaten, sånn at butikken kan selv produsere nøyaktig den samme salaten som vi produserer her i Oslo. Og da kommer teknologien inn da, som gjør at man skal ivareta akkurat den prosessen i hver enkelt butikk. Og der det litt sånn McDonald's, og litt kanskje smart logistikk, og så det man må være veldig kul både på oppskrift og på prosess. Det stemmer, og når man på en måte utvikler produkt, da, så må man også ha det i bakhodet. Lar det seg gjøre, eller lar det seg ikke gjøre. Ikke sant? Vi er en skjede, og vi ønsker å tilby de samme produktene, og ha det samme tilbudet for våre kunder, om du befinner deg i Oslo, eller i Trondheim, eller i Kirkenes, eller i Kristiansand. Så du skal gjenkjenne konseptet. Og samtidig så tenker jeg at i og med at dere jobber med type ikke bare fast mover, jeg kan ikke begrepene nok, men fast mover consumer goods, men ofte relativt lavprisede artikler da, så marginen kjempeviktig, så her må man være veldig smart på logistikk, både på effektivitet, men også på nye prosesser. Det stemmer. Både prosesser, men også i forhold til logistikken da, skal du transportere luft, så det veldig dyrt nå om dagen. Så det jo selve forpakningen, selve kartongen som du pakker det i, alle de tingene må være gjennomtenkt, fordi du kan på en måte ikke sende en bil fylt opp, men som ikke har en reell stor verdi. Da. Og da transporterer du luft som du ikke kan selge. Gjennom. Forløpig. Vann har vi blitt veldig flinke på oss, eller? Ja, det lo vi av for noen år siden, men det gjør vi ikke nå lenger. Ja. Men du, Sjøane, litt tilbake til Sjøane. Du er fra hvor opprinnelig? Jeg er fra Kurdistan, og da det sikkert mange som spør hvor Kurdistan. Jeg kurder fra den iranske delen. Kurdistan jo delt i 4. Så jeg fra den iranske delen. Hva betyr det for folk som kan litt mer om geografi og politikk? Hva betyr det? Det liksom en kulturell betegnelse? Det en religiøs betegnelse? Nei, det en folk, kan jeg si, en nasjon da, som har blitt delt i 4. Tilbake okay. I tid. Jeg skal ikke gå inn på politikk og historie sånn sett, men ja, vi kurdere ca. 40 millioner som befinner oss i Midtøsten, men som ikke har et land per dags dato. Ja, og du ble født i Norge, eller du kom som veldig ung til Norge? Nei, jeg født i Iran. Jeg oppvokst i Irak, og så flyttet jeg til Norge når jeg var 10 år. 10 år? Og da kom du med familien din? Da kom jeg til Norge som kvoteflyktning sammen med hele familien min. På 6. Bare beskriv familien. Hvor mange unger det, og hvilken plass har du i køen? Vi 7 søsken, og jeg nummer 3, altså tredje eldst da, i flokken. Ja. Ok, men jeg skal ikke spørre deg hvordan det var å flytte til Norge som 10-åring, men det jeg har lyst til å spørre deg om hvis jeg forstod den lille oppvarmingen vår korrekt, så flyttet du til Norge som 10-åring, var veldig god i fotball og veldig glad i fotball, og likevel etter videregående skole
egentlig sluttet med skole for å begynne å jobbe. Da var du, jeg vet ikke, 14-16, noe sånt nå. Jeg har lyst til å prøve å forstå det. Hvorfor begynte du å jobbe så tidlig? Ja, altså, jeg var glad i fotball. Jeg vet ikke om jeg var så god i fotball. Jeg ble jo ikke noen fotballspiller, så, jeg var mer glad i fotball. Men i hvert fall, da jeg gikk på skolen, da, når du flytter til Norge og ikke har på en måte de samme forutsetningene da, på skolen, hvor du kanskje har foreldre som, som kan språk og som kan hjelpe deg med lekser og diverse, så kan det fort falle ut. Da. Ikke alle, men mange kan gjøre det. Jeg jo kanskje en av de som faktisk gjorde det. Jeg sier ikke at jeg var dårlig på skolen, men jeg var ikke så glad i skolen. Og det endte med at... Du var glad i fotball, men ikke i skolen. Ja, helt riktig. Helt riktig, og da ble fokuset borte, og det kommer et tid da hvor du faktisk må ta et valg da, og da er det ikke noe vits å på en måte lure seg selv til å på en måte ta et valg som kanskje andre ønsker at du skal ta. Og for meg var jo det et sånn vendepunkt. Jeg tenkte, jeg ikke så flink i skolen, jeg trenger ikke å kaste bort tiden på skolen. Jeg bretter opp arma, og så jobber jeg. Jeg har gjort ferdig videregående, så det er ikke så elendig, men det var liksom ikke noe som trigget meg til å gå videre med skole. Og da hoppet jeg ut i arbeidslivet og på en måte tenkte, ok, jeg kan faktisk oppnå en viss form for erfaring gjennom å kunne jobbe og tilnærme meg en del altså kunnskap da, gjennom jobberfaring. Og det er på en måte det løpet jeg har kjørt, rett og slett. Og du har jobbet egentlig siden du var 6 år gammel, men faren din hadde også noe med din første jobb å gjøre. Ja, altså, ja ikke første jobben, men altså, når du sier 6 år, jeg begynte å jobbe når jeg var 6 år, for jeg er oppvokst i Irak, så det er jo på en måte skole og sånt litt ustabilt, og for å holde deg borte fra gatene, så må du være opptatt. Så jeg har vært solgt masse forskjellige ting på gata når jeg har vært liten. Men da jeg kom til Norge så var det på en måte å gå med aviser var blant annet en av de tingene jeg har gjort. Jeg har jobbet på Burger King, jeg har gjort litt forskjellig, men når pappa da ikke kunne så veldig bra norsk og ikke fikk så veldig mange jobbmuligheter, så var det det å starte eget da. Og da startet pappa en sånn typisk sånn Midtøsten bakeri da, med sånn nanbrød. Og da, med tanke på at han ikke var så flink i språket, og de andre søskene mine var opptatt med skole, så var det jeg som på en måte var det nærmeste da, til å kunne hjelpe han med det. Så jeg drev jo den butikken sammen med pappa. Og det gjorde jo litt sånn valget mitt litt lettere med å kanskje ikke gå på skole. Jeg tenkte, ok, jeg ble vant til å på en måte ha egne penger og være opptatt med det, og synes det var spennende, og det har på en måte gjort at jeg, det har alltid vært en sånn oppstarter, kan jeg si, en sånn litt sånn gründer i meg, sånn sett. Mm. Og hvordan var veien til Deli de Luca? Ja, det var jo, jeg jobbet, altså jeg søkte jo om å bli en skiftleder på vårt eget kjøkken, som den gang var på Grorud. Jeg fikk ikke skiftlederstilling, men jeg fikk tilbud om å jobbe 100%, og det var det jeg, altså, jeg var ute etter å tjene penger, rett og slett. Og da takket jeg ja til det, og når jeg da begynte der og så at det var jo helt nytt, det var startet 10 dager før jeg begynte der. Og da tenkte jeg, ok, her er det mulighet, det er ikke så stort, det er nytt, her kan jeg faktisk vise at jeg faktisk duger til noe. Og ja, så etter en liten periode så fikk jeg faktisk muligheten til å bli nestleder og deretter bli avdelingsleder og så videre og så videre. Var det på en måte, hva var vanskeligst, å komme inn eller å vokse i rollen? Nei, det er vel, jeg tror for mange så er det sånn at det er vanskelig å komme inn, og det var jo det for meg også. Jeg søkte jo på flere Deli de Luca-stillinger før det, og med tanke på at jeg hadde liksom
jobbet litt sånn med pappa og for oss selv, så var det sånn, du fikk en sånn standard tilbakemelding at kanskje du overkvalifisert. Hvis du skal bare jobbe som en vanlig ansatt i butikk, så kan du kanskje litt mer enn den som driver butikken. Så det liksom, det fikk ikke, jeg fikk ikke det til å gå opp i hodet mitt. Jeg tenkte, det må jo bare være positivt, tenkte jeg. Men det var det jo Kan tydeligvis jeg ikke. bare avbryte deg? Jeg hater den tilbakemeldingen. Jeg har også fått den en del ganger da jeg kom til Norge, og jeg lurer på om det er en sånn unnskyldning man bruker når man egentlig ikke har lyst til å ansette noen som er kanskje litt mer kulturelt krevende enn på en måte the boy next door. Fordi man bare altså, den er umulig å krangle med, men er helt meningsløs. Jeg satt igjen med samme greia. Men uansett da, men jeg ga jo ikke opp da. Jeg søkte igjen, og så, som sagt, jeg søkte på en skiftlederstilling, og den fikk jeg jo nei på. Og fikk tilbud om heltidsstilling. Jeg tenkte, hvorfor ikke? Da får jeg i hvert fall muligheten til å vise meg, så kan jeg vise at de tok feil. Og det var akkurat det som skjedde. Jeg fikk, etter 2 måneder fikk jeg muligheten til å bli assisterende sjef der, og det var på en måte graden over skiftleder. Da var jo jeg bare 22 år og 23, sorry. Og syntes det var bare stas, jeg. Så det var på en måte inngangen til å komme inn, fordi jeg selv var jo trygg på meg selv. Jeg vet hva jeg kan, jeg vet at jeg har arbeidsmoral, og jeg vet at jeg kan jobbe hardt, så det er bare et tidsspørsmål. Så det var det, egentlig. Skal jo sies, da, jeg har også vært litt sånn, kanskje vært der til riktig tid, og så den tilliten man får, da, fra din nærmeste leder. Du kan være kjempeflink og ikke få den tilliten fordi motparten kanskje ikke er en tillitsperson, vet ikke. Jeg var jo ikke i den situasjonen. Jeg fikk tillit, og jeg fikk muligheten til å vokse, og det setter jeg jo stor pris på og er takknemlig for. Kjempekult. Du, jeg hadde egentlig notert meg et par spørsmål til relatert til deg og verdien av flerkulturell bakgrunn som leder, men jeg tror vi går videre. Og det jeg har lyst til å spørre deg om, er om du kunne beskrive litt grann prosjektet med Vitari, og hvorfor er det nyttig for dere? Ja, jeg skal ikke bruke sånn voldsomt lang tid, men jeg er nødt til å gå litt tilbake i tid. Da jeg begynte, da, så var jo på en måte Deli de Luca ca. 27-28 butikker. Relativt brorparten av de var i Oslo sentrum. Sånn at man hadde ikke behov for en sånn avansert ERP-løsning eller en logistikkløsning, da. Så der gikk det egentlig på felles sånn nettverksområde som butikkene også hadde tilgang til, og la inn et sånt Excel-ark med sine bestillinger som var kobla sammen med et hovedark, da, som man administrerte sentralt. Men i 2015, da vi skulle på en måte ta over driften av bensinstasjoner, og da nærmere sagt rundt 70 Esso-stasjoner, så begynte jeg i hvert fall å skjelve litt. Jeg tenkte, ok, det systemet vi har nå er rigga for et små parti av butikker. Nå som vi skal vokse så mye, så er vi nødt til å ta grep, fordi det var tidskrevende både for oss som drev med systemet, men også for butikkene som skulle bestille varer. Og da var det sånn at ok, nå må vi, det begynner å bli prekært, vi må få det i gang. Og da kjørte vi jo anbud og så videre. Og gjennom da Norgesgruppen Data, da, som vi er så heldige å ha, kom vi fram til å på en måte kjøre anbud med flere aktører, som blant annet Vitari og Amesto og flere andre. Og hva gjør det systemet for dere? Altså, hva er et logistikksystem? Ja, altså det systemet er jo på en måte, det er noe ERP-system da som jeg bruker. Det er jo ikke noe butikkene bruker, men for butikkene så er det jo et e-commerce-system som de bruker, som er kobla mot logistikksystemet vårt. Bare så jeg oversetter e-commerce. Altså for de blant våre lyttere som ikke har noe med e-commerce å gjøre. Men man trenger et datasystem som har et godt bilde av, og som er oppdatert hele tiden, av hva som har blitt solgt i hvilke butikker, og rett og slett koble salg mot varebeholdning. Er det riktig forstått?
Ja, det i den forstand, ja. E-commercen er jo på en måte det bildet som butikkene våre ser, da. Det er nettbutikken, selve nettbutikken. Nettbutikken er jo koblet mot et logistikksystem som da er ERP og Visma Nett i dette tilfellet. Men når du sier nettbutikk, så er ikke det jeg som sitter på mobiltelefonen min og kjøper salater og sånt. Det er jeg som går til kassa i en butikk, og så er det den kassa som snakker med systemet. Eller kan jeg gjøre det også via Ja, telefonen min? nå er jo vår nettbutikk kobla business to business, så det vil si at butikkene våre har en innlogging til en nettbutikk som jeg på en måte oppdaterer, og som da igjen er connecta mot logistikksystemet vårt, som sier at disse varene er tilgjengelig, disse varene er ikke tilgjengelig, og så videre og så videre. Og så bare så jeg forstår det videre, så bruker du det systemet på å sørge for at de har nok salater og wraps og cola og så videre, men også for å se hvordan salget går forskjellige steder og kanskje optimalisere tilgang, kanskje endre vare Sortiment. mot sortimentet. Det stemmer. Det stemmer. Og liksom tilbake til spørsmålet, hva er det den logistikkløsningen gjør for oss? Det gjør jo at vi er mye mer effektive. Vi har mye mer kontroll på vårt regnskap. Vi vet hva som kommer inn, vi vet hva som går ut, og vi vet hva som går ut på dato om 2 uker. Vi vet, ja, vi har betydelig større oversikt da, på vår varesortiment, da, rett og slett, hele tiden. Og det kan kanskje til og med være nyttig for bærekraft, tenker jeg, for du kan se i forhold til styring av ting som går ut på dato, særlig hvis det er mye som går ut på dato forskjellige steder, så kan man minke matsvinn. Det stemmer, og ikke minst at man kan ta grep da, hvis jeg ser at ok, nå er et stort parti som kommer til å gå ut om 3 måneder, ut ifra tall som jeg igjen henter fra systemet, viser at jeg kommer ikke til å bli kvitt dette her hvis jeg kjører normal pris. Kanskje jeg da kjører redusert pris og tar kontakt med butikken og sier at nå er det tilbud på det, sånn at jeg får det ut, og så kan de igjen gi rabatt til sine kunder igjen, som gjør at det produktet blir omsatt til penger, kanskje for noe lavere omsetning, men allikevel så kutter vi det matsvinnet. Ja, så det er et sanntidsvindu inn i alle butikkene på tvers av alle geografier. Og jeg antar at det er ganske mange varer, og det er også sikkert varer i endring. Så poenget mitt er at det er et ganske stort, komplekst system. Det stemmer, det stemmer. Det er jo et system som både er rigga for vår lagervirksomhet, men også vår produksjonsenhet da, som produserer disse salatene og yoghurtene og sånt. Sånn at vi legger jo inn alle kalkylene våre i Visma Nett, som ivaretar og kalkulerer hva råvarekostnaden på dette produktet koster, men også hvilken varer den trenger, hvor mye det er på lager til enhver tid. Ja, og da har jeg lyst til å spørre deg, altså la oss si jeg er en vikaransatt som har jobbet mot regnskapsbyråer, men aldri mot retail og logistikk, hvordan begynner vi å spesifisere et sånt system sammen, og hvordan fortsetter vi å utvikle den? Hvordan gjorde du den første behovsspesifikasjonen? Ja, nå er jo ikke jeg sånn IT-ekspert eller har peiling på sånne løsninger, og det er jo kanskje derfor også Vitari og sånne aktører eksisterer, fordi de innehar den kompetansen. For oss var det jo sånn at vi gjennom Norgesgruppen Data kjørte et anbud, og så før det hadde vi jo kjørt vår egen interne revisjon på det. Hva er det vi er ute etter? Vi hadde kartlagt at vi har behov for det og det. Og da sendte vi jo da forespørsel til blant annet Vitari og flere aktører, og sa at vi er på jakt etter en sånn type løsning. Er dette noe dere kan bidra med? Og da var det jo faktisk sånn at Vitari kom med en hel gjeng med unge, nyutdannede studenter som kom og presenterte et helt genialt greie som var altså, hvordan sier jeg, fremtidsretta, så veldig attraktivt ut, og presenterte at dette er det vi kan tilby.
Det var jo veldig nærme det vi var ute etter, men ikke nøyaktig det samme. Men da gjorde man også klart og tydelig at her kan man faktisk tilpasse og gjøre endringer etter hvert også. Og med tanke på at vi hadde et sånn veldig gammelt system av tidligere, så var jo på en måte, tenkte vi denne gangen, nå skal vi være litt før alle andre da. Så går vi over til skien og er litt fremoverlent. Og da falt valget på Vitari, med bakgrunn av at det var et ungt gruppe av folk som kom, presenterte et helt nytt system, som ikke hadde, på en måte, de hadde ikke erfaring fra tidligere systemer, da. Og det var jo det vi var ute etter, for vi ville jo liksom, vi ville ikke at man skulle henge seg opp i hva som finnes der, men hva som kan finnes i fremtiden. Og da falt valget på Vitari. Jeg synes det er veldig spennende. Dere snakker om den der fremtidsfleksibiliteten. Og delvis er det spørsmål om å starte med riktig infrastruktur, ikke sant? Sånn at den kan utvides, at ikke det er en sånn begrenset boks, da, ikke sant? Men en plattform som man kan legge på mer. Men en annen ting er også å ha et team, både på leverandørsiden og på kundesiden, hos dere, som skjønner at dette ikke er en sånn prosjekt som du implementerer på et år, og så er det ferdig, men at det er på en måte noe man driver og videreutvikler. Kan ikke du si litt grann om den prosessen? For det høres ut også som det var en del ting som, altså, man går på trynet alltid underveis, men det viktige er å lære av det, fikse det og på en måte forbedre. Ja, altså som sagt, systemet var ikke 100% det vi så etter, og det gjorde også, og Vitari også det klart for oss, men da de skisserte det, så var jo det et system hvor man kom til å få oppgraderinger, og oppgraderinger var skybasert, sånn at det gikk greit for seg, og det gjorde at, ok, dette er noe vi kan bygge på. Og så var jo det, som jeg sa i innledning, altså forrige punkt også, at det var unge medarbeidere som på en måte var sultne for å komme inn og vise hva de kan. Det var jo også noe som på en måte var oppmuntrende for oss. Tenkte vi, her er det sultne folk som vil gjerne jobbe og utvikle. Og det var på en måte det svaret vi fikk også når vi startet prosjektet. Vi gjorde masse grunnarbeid, masse, sammen med flere fra Vitari, Magnus, Ole Jørgen og alle de der. Men allikevel så var det ting som ikke var helt optimalt når vi startet testingen. Så underveis så har vi på en måte fått muligheten til å bygge på. Jeg skal ikke si at det var bare systemet sin feil, men med tanke på at jeg hadde et veldig lite grunndata, lite informasjon på både produkter, men også kundene våre, så hadde jeg jo mangel på en del informasjon som gjorde at arbeidet tok litt lengre tid. Men det er jo på en måte ikke noe jeg kan belaste Visma eller Vitari for. Det var litt mer, som sagt, informasjon som vi som det kunde ikke hadde i den tid. Det er også veldig, veldig viktig. Jeg skal bare holde det tått, så jeg har lyst til å understreke noe du sa nå. Fordi den der, hva skal jeg si, datakyndigheten. Når man først begynner å dykke inn i data, for å bruke data, så oppdager man ofte at dataene er jo ikke perfekte, og det er utrolig mye jobb egentlig å rigge dem til, så du kan bruke dem. Men det er en nødvendig reise, men man lærer utrolig mye fra å ha, måtte, hvis man begynner å forstå dataene sine, så kan man også forstå prosessene sine bedre, og så videre, så det er en veldig god investering. Absolutt, absolutt, og det var det jeg på en måte fikk erfart da. Jeg tenkte liksom, ok, dette her er, nå har jeg masse, jeg har jo navn og telefonnummer og e-mailadresse, det bør jo være nok, men det er dessverre ikke det. Jo mer informasjon man har, jo bedre er det, sånn at man får best mulig data inn på hver både produkt, men også kunder og leverandører. Så det var jo på en måte noe som jeg lærte underveis med gutta fra Vitari, også jenter, et par jenter som har vært involvert i prosessen. Men det å på en måte få den tryggheten at det er folk som er tilgjengelig. Jeg vet ikke om andre kunder har opplevd det, men jeg opplevde i hvert fall det, og kanskje det var fordi at vi var blant de
blant de ferskeste kundene som skulle inn i systemet med null, null ting fra, fra start av, så fikk jeg en enorm backup av, av Itari underveis i oppstartsfasen, både under testingen før det, men også jeg opplever det fortsatt at vi har en god god samarbeid med de som var med da. Og det på en måte den der stabiliteten på ansatte også har vært noe som har forsterket det. At jeg har hatt enkelte personer som jeg har forholdt meg til, og som også var med under oppstarten. Og da det litt lettere å forstå hverandre. De vet hvordan systemet vårt har blitt bygd opp da. Så vi kan forklare hverandre feil og utfordringer på en enklere måte. Veldig kult. Men du, hva tenker du videre? Hva tror du de største mulighetene for en type organisasjon som Deli de Luca, og hvor kan teknologien være nyttig? Så det sånn som dere ser i samfunnet nå til dags, da, med nedstengning og folk må jobbe hjemmefra og så videre, at takeaway har liksom tatt over, da. Så vet du at det er jo teknologi som må ligge til grunn. Det er ikke noe ukjent at alle sitter på Teams og har hjemmekontor, og da det å ha gode teknologiske infrastruktur, det er jo forutsetning for at du skal faktisk få det til. Og det har jo vi også opplevd ved at jeg har på en måte det systemet vi har nå, så er det mulighet for meg å sitte hjemme og jobbe. Det er mulighet for meg å sitte et annet sted og jobbe med det jeg gjør. Det kunne jeg ikke gjort med det gamle systemet vårt. Da måtte jeg ha vært på kontoret eller på et nettverk hvor Norgesgruppen internett var tilgjengelig. Men du stopp. To viktige poeng her, som jeg må bare understreke. Det ene er dette med jobbe i skyen, og dermed være utrolig fleksibel på hvor du jobber fra og hvordan det er sydd sammen. Men en annen ting er det nye hjemmekontoret, noe jeg ikke har tenkt på før, altså du trenger et bedre nettverk, du trenger et bedre, altså et sted hvor du kan ha lys og noenlunde stillhet, men du trenger også en bedre kantine. Ja. Og jeg sitter i et styre i et svensk selskap som skulle være veldig grei, vi hadde strategisamling forrige uke, og de skulle sende da en sånn lunchbox til alle i det styret. Og styremøtet var på onsdag, og min lunchbox kom på lørdag. Så den logistikken var ikke helt implementert hos deres leverandør, ikke sant? Men jeg tenker at igjen det å ha tilgang til en type logistikkforståelse, sånn som dere har, så kunne man hatt Deli de Luca, ikke bare i alle bensinstasjoner med SO, men man kunne rett og slett fått lunsjen hjem når man har hjemmekontor. Ja, absolutt. Og det er jo på en måte løsninger som har blitt tatt i bruk. Det er sånn som Foodora og Just Eat og sånt har jo på flere av våre butikker begynt å hente varer ut til kunder da, som har bestilt lunsj. Og det er jo ikke noe som koblet inn mot vårt system, men mot butikken sin løsning. Men det er jo vi som på en måte sender varene til den butikken. Så det at de på en måte er 100% sikre på at de får varene sine til avtalt tid, det henger jo sammen med den videre prosessen til at kunden får varen og maten sin til den tiden de har bestilt det til. Men det, i det tilfellet er det da butikker som er på en måte leverandøren, men jeg tenker at med store bedriftsavtaler så kunne de varene gått direkte fra lagere eller produksjonskjøkkenet deres. Det stemmer. Det stemmer. Jeg gleder meg til å ha lunsj fra Deli de Luca, jeg. Lørn må lage en avtale. Ja, absolutt. Absolutt. Ja. Ja, så blir det kanskje litt mindre kaffe og litt mer salat. Litt sinnere alternativ. Ja. Ja, men kan jeg spørre deg på en måte i forhold til deg, ser du når vi snakker om muligheter i bransjen din og hvordan teknologi kan støtte det, hva er din drøm ledelsesmessig? Hvor vil du være om 3 år?
Ja, man kan sikkert være mange. Jeg vil, akkurat nå vil jeg være på et varmere sted. Komme ut av landet, dra på ferie. Men nei da. Jeg ville helt sikkert ha jobbet med logistikk om 3 år. Jeg liker det. Jeg synes det kult. Og det å drive med mat også, spesielt i Deli de Luca, så har jeg muligheten til å være med på å utvikle folks matvaner, da. Vi implementerer produkter som kanskje ikke er normalt i et norsk matøyne, men allikevel så er det noe du tilbyr kundene, og folk begynner å forbruke det, og da vet du at du har vært med på å endre det. Vi har på en måte hatt frukt til menyen på bensinstasjonene. Det har jo kanskje ikke vært så veldig stort tidligere, med tanke på at folk som jobber på veien, som gjerne får tilbud om bare pølse og hamburger, nå får muligheten til å kjøpe salat, ordentlig mat i våre bensinstasjoner. Det er på en måte oppmuntrende å vite at du er med på å endre folks matvaner, da, forhåpentligvis til det sunnere. Så jeg tror nok logistikk er det jeg kommer til å jobbe med i fremtiden også. Det er i hvert fall det jeg håper på. Og det, som teknolog så synes jeg det er utrolig spennende å få snakke med en sånn god teknologi, eller sånn logistikknerd som deg. Mm. For jeg tror det er bare ved at vi kobler oss så tett som det dere har blitt koblet, for eksempel med Vitari, at vi klarer å utvikle de teknologiske løsningene som fremtidens logistikk kommer til å trenge. Mm. Ja. Og det er kult at det ikke bare er Amazon som har dem. Nei, så det kommer jo avanserte systemer, og man får jo konkurranse utenifra, og det norske markedet er også relativt sterke på logistikk, med tanke på de logistikkutfordringene vi har i landet med. Det er landstrakt, det er lange, lange veier fra A til B, liksom, så det blir jo på utfordringer. Det er langt å humpe til. Ja, det er langt det. Langt å humpe til og vise til. Det er litt annerledes å drive med logistikk i Norge kontra Danmark, ikke sant? Ja. Så alle ære til de som driver med logistikk her til lands og IT-løsninger rundt det. Du, Sjane, jeg tror vi må stoppe der på grunn av tid. Takk for en utrolig spennende samtale. I mitt hode så er det 3 hovedting vi har snakket om. Det ene er noe rundt den tilleggsmotivasjon man har ved å være flerkulturell og finne sin plass her i verden. Det andre var hva er det som er drivkrefter og trender i Horeca-bransjen, og hvordan kan teknologi hjelpe dem frem? Mm. Og så er det dette her med hva er det egentlig en ERP-løsning fra Vitari gjør for dere, men også hvordan den har utviklet seg over tid, helt fra egentlig første konsept til det har blitt i dag. Ja, absolutt, og bare bruke noen sekunder på slutten her er jo på en måte, jeg vet jo at dette blir jo brukt til intern opplæring for ansatte og så videre, og der vil jeg bare løfte fram de jeg har jobbet med i Vitari, som Magnus Kontorp, Ole Jørgen, Erik, Amanda, alle de. Det har vært ja, jeg synes det tøft, fordi de har vært veldig tålmodige. Jeg driver med logistikk, men jeg har gått på noen vommerter der, for å si det sånn. Og de har hatt tålmodighet og vært tilgjengelig, og vært der når vi har hatt, når det har brent, da, og vi har trengt det. Så jeg vil jo rette en takk til de, først og fremst. Kjempebra. Sjane Ostadi fra Deli de Luca Distribunal, tusen takk for at du var med oss i denne samtalen. Selv takk. Takk for det. Takk for at jeg fikk med deg.